ble bedt om å dra til et annet sted. Verden bare med drepe meg selv litt. Jeg gjorde det for jeg følte det ga mening. Her så svaret var de som var mest likt. Jeg fortsatt feil, men jeg blitt litt mer lik de. Jeg må rekonstruere mange mine minner. Jeg opplevde de feil, de sier at jeg misforstår. De hjelper opp å peke feil jeg ikke finner. I et perspektiv de ber meg gi slipp på. Jeg må bare si at de alltid har vært greie. Det kjipe var bare spøke, tolker sikkert feil. Jeg må fokusere på det jeg ser i speilet. Det så mye å fikse. Jeg begynner å bli lei. Svarer seg og er alltid på vakt. Men de drukner det i skam hvis det forsvarer seg for hardt.